Skeising uten stavbruk en teknikk du kan bruke for å holde større fart I utførbakker, eller bare sita I hockey. Du kan utføre teknikken I en kompakt posisjon med armene som I hockey, eventuelt med armpendel. Denne teknikken kan være avgjørende, for eksempel I en avslutningsfase med slak utførbakke inn på stadion. Det lettere å akselerere og passere løpere I lett terreng eller I tungt terreng. Kontakten med underlaget ekstra viktig. Kryp sammen for å minimalisere luftmotstanden. Som I de andre teknikkene må du ha god balanse på ett ski og treffe I grunnposisjonene. Det vil si at blikk og kropp I skiretningen. Tidlig innsats og kraftfulle skuv med lang arbeidsveg gir stor fart. Aktiv armpendel forsterker trykket mot underlaget.